Vi har I hvert fall fått slått fast I dag at Høyre ønsker en fortgang I opptrapping av antall politifolk med 2000 innen 2015, flere, raskere enn regjeringen. Men så vil jeg takke Arbeiderpartiet for at de har veldig gode leseferdigheter, for det faktisk riktig at det en skrivefeil på side 28. Det skal være et komma og et ord som heter raskere på side 28, sånn at den merknaden korresponderer med det som står på side 12. Det tror jeg man ville ha forstått hvis man hadde hørt også på innleggene. Men det veldig artig at debatten dreier seg også mest om Høyre og opposisjonens budsjett. Den politiopptrapping som vi foreslo, den ble betegnet av statssekretæren da vi lanserte den I juni som å slå inn åpne dører, for dette var man allerede I gang med. I dag så det helt umulig å få til. Den kritikken fra statsråden og regjeringspartiene det derfor litt vanskelig å ta på alvor. Men jeg skjønner jo at fokuset ble flyttet fra dem som ikke vil kompensere for IKT og ha en egen sak om det til Stortinget, som ikke vil fokusere på seniortiltak, som ikke har klare formeninger om hvordan man skal bruke de sivilt ansatte bedre, som ikke prioriterer frivillighet, ikke prioriterer psykiatri og rus, ikke prioriterer barnevernet, og ikke nå heller sikrer at man får trygghet I Skien fengsel ved en sluse. Og når det gjelder representanten Breen, som var opptatt av alkohol, og gjøre noe med det man kan gjøre noe med I kommunene. Statsråden har jo visst dette her I 10 år. Statsråden har vist til dette I hvert fall 5 år, at man har så klar forskning, at det her det bare å få lovendringer og få redusert skjenketidene. Og første gang, når man altså får muligheten til å bruke flertallet sitt, så gjør man det ikke. Da synes jeg man skal gå litt stille I dørene I forhold til å angripe enten FrP eller Høyre for en udefinerbar alkoholpolitikk. Det noen som har en udefinerbar alkoholpolitikk, så det da faktisk flertallet som ikke evner å bruke flertallet til noe statsråden har som en av sine hjertebarn. Så til historieskrivingen, som representanten Werp inne på. Jeg står her med 10-11 innstillinger fra 2000 til nå. Det viser at ingen fra regjeringspartiene hadde et eneste forslag om flere plasser på Politihøgskolen. Det viser at Høyre I over 90% av tilfellene foreslo mer penger til politiet enn noen av de sittende regjeringspartiene. Og når det gjelder Dørums sitater, så får jeg jo si at når man fra representanten Såheims side så opptatt av at FrP så omtrentlig I media, så kan det være greit at når man på Stortingets talerstol man såpass nøyaktig at man har lest hele boken til Dørum. Jeg fikk nemlig en tekstmelding fra Dørum nå, og sier at man bør lese hele hans bok, for Dørum fikk de pengene, og det budsjettet I 2005 ble beskrevet som det tiårets største budsjett som politiet faktisk viser tilbake på til I dag. Så man kan kanskje lese hele bøker, ikke sitater. Kommunestruktur, ja, vi bør få langt færre for å forebygge bedre, sikre bedre barnevern og sikre en bedre samhandling mellom kommune og politi. Der tror jeg kanskje representanten Torve har litt å snakke med sine egne partikollegaer som enig med Høyre.